Dette driver dere, ja. Og nettopp det dere snakker om, det er jo det julen handler om for mange, ikke sant? Ja. Vi skal... Det er et spørsmål til deg, Kjell, på telefonen her, før vi gir oss med dere. Jeg vet ikke om du hører... Vær så god. Hei, Kjell Elvis. Hei. Det er Morgan Kjemsel, eller? Ja. Du har nylig funnet ut at det er en gave som Gud vil signe meg med, som få har. Ja. Jeg har nylig funnet ut at jeg er i evnen til å slikke mitt eget rødhål. Jeg tror det at han forsvant, men det var kanskje like greit å slikke. Ja. Hørne, dette er kjære venner, vi skal høre mye mer fremover.